i dag skal jeg gjøre enda en tag-video på den, jeg fant ut at de var veldig gøy å gjøre. Jeg har bare gjort to tagger før. Jeg har gjort Best Friend Tag og The Hunger Games Tag. Og i dag skal jeg gjøre The YouTube Tag. Ja, jeg er jo pretty obsessed med YouTube. Jeg trenger YouTube hver eneste dag. Og når jeg fant ut at det var en YouTube Tag, så måtte jeg bare gjøre den. Det første spørsmålet er, hva liker du best med YouTube? Det jeg liker best med YouTube, det er hvor enkelt det er for hvem som helst å bare laste opp en video, og hvordan de som lager kjempegode videoer klarer å bli liksom stjerner nesten, og at de får liksom berømmelse gjennom YouTube da. Og det neste spørsmålet er, hva liker du minst med YouTube? Det jeg liker minst med YouTube, det er at av og til så er det liksom glitcher i systemet, og når YouTube klikker, da klikker jeg. Hvem inspirerte deg til å lage videoer på YouTube? Vel, det er så mange. Den som inspirerte meg veldig mye til å lage sånne daily vlogs som jeg gjør på Cool555-kanalen min, det er iJustine. Hun er en YouTuber som har utrolig bra daily vlogs, hun er super morsom. Og det neste spørsmålet er, hva vil du oppnå med YouTube? Har du oppnått det enda? For å være helt ærlig, så vet jeg ikke helt hva jeg vil oppnå med YouTube egentlig. Det er vel kanskje bare å bli liksom en sånn legit YouTuber selv. Jeg vet det høres dumt ut for mange, men kanskje lage en karriere utover å være en YouTuber, for det er det veldig mange som har klart. Og liksom bare leve på å være en YouTuber, på grunn av det er det jeg liker mest her i livet da, egentlig. Bare sitte alene på rommet mitt foran et kamera. Det er det gøyeste i hele verden. Men det er veldig, veldig gøy. Gøyere enn kanskje du tror. I don't know. Og ja, jeg har på en måte oppnått det enda. Jeg vet ikke hvordan jeg skal klare det, men jeg vil jo fortsette å liksom få mer seere på videoene mine. Så vil jeg på en måte oppnå det mer. Hvis du skjønner hva jeg mener. Det gjør du sikkert. Det neste spørsmålet er, hvis du kunne endret noe med YouTube, hva ville det vært? Og det er definitivt thumbs down-knappen. Jeg synes YouTube burde gjøre sånn Facebook og bare ha en thumbs up-knapp. For enten liker du det, ellers liker du det ikke. Og du trenger ikke å dele det med andre hvis du ikke liker det. Og jeg synes det er så utrolig teit når folk på Facebook vil ha en thumbs down-knapp på Facebook. Folk blir faktisk utrolig såret av å få mange thumbs down. Og det neste spørsmålet er, hvilken video lager du? Og vel, tags, sminkevideoer, musikkvideoer, egentlig alt. Jeg lager egentlig videoer om absolutt alt. Jeg vet ikke hvilke YouTuber er enten sånn make-up gurus, eller så lager jeg sketcher, og jeg synes det er utrolig kult. Men jeg gjør alt på denne kanalen. Det er noen YouTuber som også gjør masse forskjellig. For eksempel iJustine, som jeg nevnte tidligere. Hun lager også musikkvideoer, parodier, reviews og forskjellige ting. Og hun er liksom all over the place. Og det er jeg også, på grunn av jeg klarer ikke å bestemme meg for bare én ting jeg vil gjøre. Skulle du ønske du hadde flere subscribers? Men egentlig så blir jeg mindblown hver gang jeg ser på hvor mange subscribers jeg har. Jeg tror jeg har rundt 250. Og for hvilken som helst person, så ville det vært utrolig vanskelig å bare forestille seg 250 personer står rett foran deg. Så det er utrolig mange, for meg i hvert fall. Jeg vet jo, folk har jo sånne 200 000 subscribers, 1 million subscribers og sånn. Og hvis jeg kunne liksom oppnå det en dag, da er livet mitt komplett. Men akkurat nå så smiler jeg hver gang jeg ser på subscribers-antallet mitt da. Men I guess. Alle vil ha flere subscribers. Hva gjør du når du får hatkommentarer? Det er det neste spørsmålet. Og heldigvis får jeg ikke så veldig mange hatkommentarer, og tusen takk for det. Og når jeg først får en, da, det er vel egentlig ingen måte å liksom handle dem på. Jeg prøver liksom bare å tenke, haha, du er dum, du er en hater, ingen liker haters. Og det er jo sant, men etterpå så kan jeg liksom gå og tenke på den kommentaren jeg etterpå har lest, og liksom bli litt sånn, åh. Det søger jo. Men hatkommentarer som for eksempel du er stygg, videoen din søg, sånne ting. Så det tar meg ikke nærmere, men hvis noen liksom sier noe negativt om meg som jeg allerede vet, og som er sant liksom, da blir jeg veldig såret, og det tror jeg de fleste ville blitt. Hvor mange venner har du fått gjennom YouTube? Og dessverre så er det nesten ingen norske YouTubere, så jeg har dessverre ikke fått noen venner gjennom YouTube. Og det synes jeg er ganske trist på, når jeg ser på liksom YouTube-community i Amerika, så er nesten alle venner, og den er i videoen til den personen, og den er i videoen til den personen, og det elsker jeg å se på. Og jeg håper kanskje at når jeg blir eldre, at det vil bli sånn i Norge også. Altså, jeg bare håper det kommer flere YouTuber til Norge. Neste spørsmål er, hvor mange YouTuber abonnerer du på? Og jeg abonnerer på 123 YouTuber. Og det neste spørsmålet, det er mitt favorittspørsmål, og det er, hvilket råd vil du gi til en nybegynner på YouTube? Jeg har et sånn basic råd, og det er bare å ikke gi opp. Helt til du har fått til det du vil få til. For når jeg har nå laget videoer i over 2 år, og liksom først for noen måneder siden så begynte det å liksom gå
går bra for meg, hvis du skjønner hva jeg mener. Så jeg vet at liksom, det første året, og mer enn det, så hadde jeg nesten ingen seere på bildene mine, men jeg lagde de likevel. Og det kalles jo ikke jobb. Jeg har det vel fra faren min sin tid, egentlig. Han har alltid betalt på maten, ikke jobb, blonde, aldri jobb. Jeg har ikke gitt opp, og jeg har ikke tenkt å gi opp enda. Og et råd er bare prøv å bare slå av med å se foran kamera, og bare smil, og vær hyggelig, og vær deg selv. Så liker folk det lettere da, i stedet for bare stå der liksom, til kamera, så du bare snakker med til en sånn plain face, og bare vær sjel, liksom. Det er ikke hvem som mange som liker, så prøv å være liksom energisk. Det er mitt råd til en nybegynner på YouTube. Og det siste spørsmålet er, hva er dine favoritttype videoer? Mine favoritttype videoer på YouTube, det tror jeg blir, eller jeg elsker egentlig alle typer videoer. Men mine favoritttype videoer, det er sketcher, sånn som jeg la ut forrige gang her på kanalen min. Og fordi jeg bare elsker å se helt normale folk har lyst til å bli skuespillere, liksom. Og at de gjør noe med det, skaffer seg et bra kamera, skaffer seg kontakter som også har lyst til å bli skuespillere. Og bare lager en sketch. Jeg beundrer de så sykt mye. Jeg beundrer kreativiteten deres, jeg beundrer skuespillertalentet, kameratalentet, og derfor liker jeg sketcher best, på når jeg føler at mest talent kommer gjennom de videoene. Og så liker jeg veldig godt å gjøre tagger som nå, så hvis du vil ha flere tagger, så bare si fra om det. Jeg elsker å gjøre tagger på, nei, jeg elsker å svare på spørsmål i general. Men i hvert fall, sånn at det er en tag, så må jeg tagge deg, og hvis du vil svare på disse spørsmålene i et innlegg eller i en video, så kan du gjøre det. Du kan bli min YouTube-venn hvis du vil. Jipp, det var det. Ha en fin dag videre, så snakkes vi senere. Ha det!